Jeg nye din grill. Hvor mange personer? Hvor mange personer? Det. Stranden. Noen ting er vanskelig. Noen ting. Vanskelige. Hvor mange personer er det på stranden? Er dere er det slitne? Ryggen hans har gjort ryggen. Har gjort. Ryggen hans har gjort vondt siden mandag. Har du nok plast? Har nok plass til beina? Jeg er sliten. Jeg er sliten. Hvor er overraskelsen? Hvor er overraskelsen?